Nå skal jeg fortelle deg om dekk. Har du hørt om dekk? Innpress, boltsirkel, dekkdimensjon, sideslitasje. Hei, og velkommen til et nytt dekktips. I dag skal vi snakke om hvor du bør ha de beste dekkene. I mange tilfeller så er 2 av dekkene dine mer slitt enn de andre. Det mest optimale er jo at du har alle 4 dekkene like og like gode, og gode selvfølgelig. Det er jo også et godt argument. Det skal være gode dekk. Hvis du har 2 dekk som er mye bedre enn de andre, så er spørsmålet, hvor bør de sitte? Og av gammelt så sier de fleste at de skal ha de beste dekkene foran. Fordi da kommer de seg bedre frem, og de mister ikke kontroll. Bil går ikke bare rett frem i en sving, hvis det er noe dårlig veigrep eller så videre. De fleste biler er jo med framhjulstrekk, så det er på en måte det mest logiske er at du skal ha de beste dekkene foran. Men ikke i mitt hode, og ikke i alle de som faktisk har peiling på det. Ikke at jeg sier at jeg har så veldig mye peiling på det, men i mitt hode så stemmer den teorien som jeg har lært. Og den teorien som jeg har lært er det at de beste dekkene skal stå bak. Og grunnen til det er at hvis du kommer til å miste kontrollen på hjulene dine, så vil du heller at fronten skal miste kontroll enn at bakenden skal miste kontroll. Og det har litt med hva verst tenkelige utfall kan være. Hvis du mister kontroll på framhjulene dine, at de mister grepet, du for eksempel kommer i en sving, og du mister grepet på framhjulet, da vil utfallet av det vil være at du fortsetter rett frem. Og det er for så vidt veldig, veldig ekkelt, og det er ikke noe særlig bra. Men mister du grepet på bakhjulet, da har du kanskje prøvd på glattkjøring. De fleste som har lappen har hatt glattkjøring. Å trekke i håndbrekket, det vil utgjøre at du låser hjulene dine, som da gjør at du mister totalt grep på bakhjulet. Og hva skjer med bilen? Den slenger ut bakenden sin. Så bakenden på bilen vil bare slynge ut til siden. Og det har du veldig lite kontroll på, med mindre du er verdensmester i drifting. og det vil si at hvis du kommer ut i en veldig uheldig situasjon, der du mister grepet på hjulene dine, så vil det være tryggere for deg å krasje med bilen i front, enn at du får en annen bil, en lyktestolpe, whatever, i siden på bilen. For du har en dør som er så tynn, og du har ikke sjans. Du har ikke nubbsjans. Men får du en lyktestolpe eller en annen bil i fronten på bilen din, så er det så enormt mye ting som kan ta imot støtet, og du vil ha en mye større sjans for å overleve det. Så det er egentlig grunnen. Men hvis du gir flott søren i det, så er jo det en god grunn til å ha hjulet i front. Og det er hvis du har en framhjulsdreven bil, og det er vinter, og det er ekkelt ute. Du vil jo i teorien komme deg bedre frem hvis du har de beste dekkene foran. Det vil du. Så hvis du føler at du har enormt god kontroll, og du vil heller vurdere fremkommelighet foran sikkerheten din, så tar du de beste dekkene foran. Men hvis du er litt mer fornuftig og tenker sikkerhet, sett de beste dekkene bak. Det er mitt tips nummer 1.